Hallo folkens, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elenor Vind, og i dag så er vi tilbake med Spillesnow. For det er en ting jeg digger med å være YouTuber, så det er den fantastiske tilbakemeldingen dere legger igjen på videoene som jeg publiserer på YouTube-kanalen min. Så yes, vi er tilbake på West Face her nå. Vi har tatt heisen opp hit, og så skal vi bare ta og kjøre på. Jeg la ut en video om det spillet, eller fra det spillet her for en uke siden. Det ble tatt ekstremt godt imot, så vi kjører på med enda mer av det spillet her. Så det er knall. Jeg har tatt og utforsket mappet her utrolig masse i de siste... Hvordan er alle dager denne her? Men jeg har utforsket mappet utrolig masse, så jeg har funnet et sykt fet område som jeg skal ta og vise dere. Så hjertelig velkommen til The Cave, som ligger rett att med Wild Run, som da denne plassen her heter, som du kan velge å da respawn til. Dette synes jeg er supertøft. Det er rett og slett, det er en liten hule her nå som du kommer ut. Det dere ser her, det er skulpturer her og over en brua der, og det er jo fantastisk. Så det finnes utrolig mange fine plasser egentlig å fære på. Skal vi se, jeg har noen plasser som jeg kan ta og fære på, jeg har det, så absolutt. Skal vi se, prøver bare på det perfekte oppe, skal vi se, der vet du, ja da, Skal vi se, nå snakker vi facepalm med, så det synger etter. Vet du, vi må ha noe finere altså. Her, skal vi se, der, supert, vi lander faktisk også. En Japan grab, ok, det hørtes jævlig bedre ut egentlig. Sånn, lander vi her sikkert, det gjør vi, det er supert. Og så prosesser vi bortover til parken som er borte der, og så skal vi ta og smelle av noen fete jumps. Ok, så en ting som er jævlig fett, som er jævlig litt, og det er det her med railing. Det synes jeg er dritstilig, i alle fall når jeg klarer å hoppe på en. Skal vi se, der, den er fin, der, den er deilig, den er superfin. Skal vi se om vi klarer noe sykere her nå. Skal vi se, spinn den, der, ok, rett på bakenden av skien. Ja, det er supert. Skal vi se, vi bare hopper rett opp i denne skiliften her nå, så kommer vi på toppen av den triksebakken her. Skal vi se, sikker backflip igjen. Backflip, fytti katta. Steiken, den er fin. Den er fin altså. Ok, skal vi se, nå skal jeg prøve å telle hvor mange backflips jeg får til på det hoppet her. Ok, skal vi se her nå. Hvor mange backflips får jeg til? Skal vi se, en, to, og nesten tre. Det er så nærmere, det er super nærmere at jeg nesten får tre hops. Nesten tre backflips, det er sykt altså. Kanskje, skal vi se frontflip da. En, to, ok, det går for to. Det går for to altså. Så facepalm meg, så det synger etter. Skal vi se, synger etter. Jo, meta, bop. Vi prøver på nytt igjen, skal vi se. Frontflip, en og to. Skal vi se, vær så snill. Nei, det er så nærmere altså. Hoi, hvor det går, 1 og 2, og så stopper vi der, stopper her, ja da, super, det er så helt på trynet, elendig dårlig ut, super av norsk. Ok, kom igjen nå, da følg 3 nå, ok, skal vi ha, 1, 2 og 3, ja den er fin, nei, hallo kompis, du er så nærme på å klare 3 frontflips, men nei, eller var backflip jeg tok? Jeg tror det var backflip, jeg vet ikke, skal vi ha, 1, 2 og 3, kom igjen, nei, det var seriøst, jeg skulle ikke sluppe den ut der. 1, 2, og 3. 1, 2, og 3. Kom igjen. Ja, nei! Det er seriøst så nærme, Ok, i alle fall, skal vi se. Tar vi Rodeon. Den er fin. Rett på siden. Skal vi se, det her var vi forrige gang, husker jeg. Vi var her, vet vi da. Skal vi se, kan vi ta hoppen litt sykt opp her. Det var ikke noe sykt akkurat da. Var ikke det, skal vi se. Der er noen snakker vi sykere her nå. Ja da, det er sykt, men det går rett inn i der. Skal vi se nå, backflipen, 1, og 2, og 3, og klarer 3, men det er seriøst rett på glendere. Hvorfor Herre Jesus, fred Gud, på det hellige korset i Jerusalem, hva i alle mine dager? Prøv å ikke gjøre det samme igjen da, skal vi se, sånn, 1, og 2, og klarer 3, landet jeg treen her da. Og 1, og 2, og stopp her, ja da, den var fin, den var superfin da. Ok, skal vi se den her. Ja da, ikke treff, nei. Jeg er seriøs altså, jeg er helt seriøs. Men er det, klarer jeg virkelig å treffe eller ikke treffe den her, så har det der vært seriøst et super fett opp da. Det er jeg sikker på liksom. Ok, men jeg ble utrolig av å være langt borte der, så derfor tar jeg og prøve å sette ut for andre plasser som jeg ikke har vært på. Som for eksempel her. Skal vi se. Så lenge jeg ikke feiler, så er jeg ganske happy. Vi skal se om vi finner noen fine flette plasser egentlig til å hoppe her. Er du topp her?
Ja, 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 ja. Åh, ja, nei, jo. Ah, ok, greit. Enkel, fin backflip. Supert. Åh, hvordan lander vi den her? Hvordan lander vi den rodeaen der? Åh, fytti kellen, den der var fin. Steike. Åh, hvordan lander vi rodeaen der? Prøver jeg å raile den da. Jeg ikke noe flink med det, men jeg prøver igjen. Skal vi se? Ja da, ja, ok. Den er sweet, den er clean. Den er super. Prøver enda gang siden jeg er så utrolig lennig på det her railing-greiene her nå. Skal vi se? Ja da. Ja, oh. En gang til, en gang til, en gang til, en gang til. Kom igjen da. Nei, åh. Gledestrapper. Spør du meg, så ser den løypa her mye mer fetere ut, ok? Skal vi se her nå? Nå kjører vi på med en rodeo. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Kom igjen da, dobbelt rodeo. Åh, nice, den er fin, den er fin. Det er en utrolig dårlig landing da, men steike. Den er fin altså, den er det. Skjønner ikke hvordan jeg lander den der, men jeg får 100 poeng på den. Jeg får steamy poeng, og vi gjør det dårlig trykk sånn her. Som jeg engang nesten ikke klarer å lande. Det er bare sånn typen på at jeg lander den, liksom. Helt sykt altså. Ok, nå snakker vi, nå snakker vi, nå snakker vi, nå snakker vi, nå snakker vi. Der, 1 og 2, cleant, nei. Ok, jeg er så jævlig savert, så det er gritt å føre til løypa. Ja, den er clean altså, det er fint. Det er seriøst fint, ass. Ok, sikker jeg etter et fint hopp. Kom igjen da, kom igjen da. Nei, ok, greit. Den er grei. Skal vi se. Ja, den er egentlig ganske godkjent, egentlig. Jeg fikk ganske bra landing på den. Fikk ikke så veldig mye poeng, men den er fin. Den er helt grei. Den er super. Men det er så utrolig lite hopp her. Herregud, hvor lite hopp det er. Jeg får seriøst noe, ja. Og så kommer jeg liksom nærmere og nærmere topp. Og så gjør jeg meg klar. Og så gønner jeg på. Skal vi se. Prøve en bombflip, og så krasjer jeg, så dør. Døve. Åh, seriøst, kan du bare få deg noen vinger, så flyr du til Oslo. Herregud, så flytter du ut, så blir jeg for alltid, Fredrik. Away! Ja, her klarte den, seriøst, en octograb med dobbelt backflip. Fy flate, den er fint. Ok, dobbelt backflip med octograb med en 360. Er det noen McTrogan-twist med bananbrattet det kjørte til som snakker om, eller? Skal vi se, skal vi se, skal vi se. Away! Har ikke fått fart på kisten, men det kisten må jo få fart på seg. Får jeg vager noen kompis, får jeg vager, får jeg vager. Skal vi se, det er, jeg kan ikke den utnytt, vet du. Jeg fikk en octograb, jeg gjorde det close call, det er veldig close call da, men det var jo supert da, herregud, det var clean som bare det. Ok, men vi er tilbake på hula igjen, altså jeg skal prøve å utnytte med hoppene som jeg synes er superfett, altså jeg digger de hoppene som er egentlig, for de er så klasse liksom, de er legendariske. Ok, det er liksom det hoppet som jeg er borte her og snakker om, som du tar det med. Du tar det deg utrolig masse fart, du kommer i 100 og, ja, utrolig høy fart. Og så bare kjører du på med en backflipper, en frontflip, du bare kneller på. Skal vi se, kom igjen nå, kom igjen nå, det er, nå mister jeg veldig fart på det her, men jeg tror det skal gå fint altså. Skal vi se. Fy flate, den er fin altså, fy flate, den er fin. Land igjen der, jeg land igjen. Fy flate, den er fin. Åh, steike, det er ikke snakk om det, vet du. At det er dårlige dritthoppene jeg som hadde før. Jeg er med lett matchen, ass. Fy flate. Her snakker vi, Brysjan. Her snakker vi. Det er sykt, ass. Det her er sykt. Nei, vet du hva det spillet her? Det er seriøst. Det er alt for klasse. Det er seriøst. Et søren meg bra spill. Det må jeg virkelig tørre å uttale meg om. Det er helt insane. Det spillet her er jo egentlig bare artig, fordi at når du blir god i spill her, så blir det utrolig artig. Når du blir god i spill, så blir det selvfølgelig, alle som en alle spill blir jo artig når du blir god i det. Men det her er liksom sånn, jeg har hatt en lidenskap, jeg har hatt en passion for å bli utrolig god på TwinTip. Og når jeg bare liksom klarer å mestre det jeg spiller her, som er gratis på Steam liksom, så føler jeg meg profesjonell, så det synger, ass. Det er jeg helt på jord, liksom. Nå skal jeg jo egentlig ned der da, men det skjedde ikke. Men neste hopp, hvis det er et neste hopp her nå, så blir jeg jo superglad. Skal vi se, det er sikkert ikke neste hopp eller nei. Skal vi se, vi skipper dere. Snakkes da, folkens, snakkes da. Slow down. Du skal egentlig ikke stå her. Det er feil å sette opp et shield cross til å slow down her, ass. For det skjer ikke. Railen, railen. Ah, ok, den er godkjent. Skal vi se, av hyttetaket. Wow. Og så er vi tilbake her, vet du. Nydelig. Her, vet du, nå skal det hoppet. Det hoppet her skal være legendarisk.
Åh, den er fin, den er fin. Ada, den er super. Litt rann i dårlig landing egentlig, jeg er helt enig. Det var en ganske sånn, landet veldig mye på siden der. Jeg har ikke klart å stå der for å se sånn, men jeg har klart egentlig å stå opprist når jeg landet den der. Vi må bare ta noen enkle greier sånn her liksom. Sånn, der. Åh, snakk om mye penger da. Herregud, du har fått mye penger i løpet her. Så det synger oss, det er crazy. Men i alle fall, hvis du likte denne her, så er det kjempestor pris på om du har legget en tommel opp, terne og kommenter, terne og abonner, terne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka finner du i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en riktig fin dag videre. Ha det bra!